Så jeg hadde nettopp bursdag. Og broren min ga meg den her. En 3D-penn. Nå, jeg har lekt litt med en sånn en gang før. Men det var ikke min. Og jeg føler at jeg trenger på en måte å øve litt og se hvordan det funker og sånt nå. Og jeg mener, her sånn, se på den der. Det er noen som har tegnet Notre Dame med 3D-penn. Og jeg mener, det er jo litt stilig. Samtidig så, hva synes jeg er interessant, liksom? Hva har jeg lyst til å lage med det her verktøyet? Er det noe jeg kan ha bruk for i kunsten jeg lager om dagen? Så jeg tenkte jeg skulle leke meg litt med den, og så tenkte jeg at det kan være like gøy med... Så om jeg forstår den, så kan det sikkert være gøy for noen å se på det også. Satser vi på. Nå. Den har... Ja, heldigvis så kommer det med litt sånn plastikk til å putte inni. Det er ikke den vakreste fargen i verden, men jeg kan sikkert få kjøpt mer. Og med det her instruksjoner. Whatever this is. Selve penna. Det var jo slik. Og strøm. Ok. Da skal vi se hvordan det går. Jeg liker nye leker. Skal den liksom varme seg opp nå, eller? Det er kanskje varmen. Ok. Siden det er med en sånn en, så betyr vel det at den skal stå på den. Vi får satse på det. Så kan vi lese bruksanvisningen, mens den blir litt varmere da. Ok. Ok. Da mates den inn der, når jeg gjør sånn. Greit. Så ser jeg hva som skjer da. Jo, det kommer noe ut. Ok. Er det varmt? Nei. Ok. Vi får se da. Hva er det som er den lureste måten å gjøre det her på, tror jeg? Ok, så det er stopp og trykk, så stopper den og dytt. Ok. Det lukter brent plastikk. Ikke overraskende. Hva er det? Og den har tørket relativt fort. Ja, jeg kom ikke på noe bedre å gjøre enn å tegne en A, ok? A framme, sant? Hjelp. Ok. Hvis jeg tar ut den her. Ja, da skulle den så. Det var det jeg trodde den kom til å gjøre. Ok. Strømmen gjør den litt uhåndterbar på en måte. Skal vi se om jeg får løsnet den her fra bordet nå. Kunne sikkert ha brukt noe annet som underlag enn bordet da. Det jeg tenkte på var om jeg skulle
kunne få til å feste den her i en vinkel på et eller annet vis. Liksom sånn. Ja, nå kommer jeg til å brenne meg. Det sier seg selv at jeg kommer til å brenne meg nå. Kanskje ikke med en gang, men... Sånn. Dårlig det å gjøre det på papir. Det var faktisk mye smartere å gjøre det på bordet. Så tror jeg kanskje... Jeg vet ikke om det kommer til å skje hvis jeg ikke gjør det på papir nå. Hvis jeg liksom... Hvis jeg gjør det mer på fri hånd. Det der krever mer øving, altså. Jeg er jo teit som prøver å gjøre ting på frihånd, da. Altså, vet jeg jo at en 3D-printer, en vanlig 3D-printer, gjør jo ting flatt på en annen måte, altså... Hvis du skulle 3D-printe et hus, så vil printeren gå rundt og rundt i firkant, og så hoppe over der hvor det... Altså, ja. Så kanskje det å bygge... Hvis jeg skulle bygge noe lignende, hvis jeg skulle prøve å bygge et faktisk hus, så er det kanskje lurere å starte med en firkant på bordet, og så bygge opp oppover på den firkanten, bygge opp oppover sånn. Det krever sinnsvagt mye planlegging det da. Egentlig så synes jeg det var morsommere å se på hva som skjer når du lar tyngdekraften ta tak i plastikken mens den tørker og lager bua på den måten. Det synes jeg egentlig var morsommere. Det kan liksom ikke bli noen ting på den måten, men det... Jeg har liksom aldri noen plan uansett når jeg lager ting. Kanskje jeg ser på noen YouTube-tutorialer for å se hvordan det faktisk skal gjøres. Hvis jeg får det til og synes det er gøy i fremtiden, så kanskje jeg lager en video til siden. Med litt sånn... Nå har jeg blitt flinkere video. Men det var gøy. Og så må jeg jo legge til at det er ikke akkurat drøyt det materialet her. Nå startet jeg med... Ja, ikke så mye da, for det her er 2. Men... Jeg startet jo med så mye. Og har igjen så mye nå. Etter å ha lagd ikke spesielt store greier. Så det er nok en relativt dyr hobby
å drive med. Sånn hvis man liksom har tenkt å holde på med det her, så tror jeg det her som forbruksvare kommer til å koste en del. Sånn, jeg lurer på... Hvordan blir fargen som kommer ut her nå da? Det var sånn beige, og så kommer det da en rosa. Og jeg satt også og lurt på hva forskjellen på en sånn en og en litt god limpistol, på en måte. For med limpistol så kan du også drive og bygge opp. Og det er også plastikk. Det er kanskje ikke fullt så mye presisjon da. Nå kommer det ting her. Ja, der, ok. Ok, ja. Det var ikke... Jeg forventet på en måte at det skulle være mer overgang mellom den ene fargen og den andre. Men det var det ikke. Oi. Ok. Ja. Kanskje en annen gang. Jeg skal eksperimentere mer, og kanskje ser du noe i fremtiden. Ja. Hvor skal jeg ha den hen? Det er også et spørsmål.